Yes, SF-poddens lag bortomot start. Vi starter i mål. Start. Walter Vitala, selvfølgelig. Beklinde er den samme, den. Vi begynner der. Vi begynner på høyre siden med Bris. Hvem er Gomo? Og så har vi Lars Larigé Grorud, Marius Høybrotten, Anton Kral. Her diskuterte vi. Kanskje vi har en Erik Melde, i hvert fall jeg, men vi endte opp med Anton. På midten, Tito og Enrik Valles Bratt. I treeren foran, Stefan Mladenovic, Håvard Storbekk og Mohamed Ofkir. Og helt på topp, Pontus Engblom. Startdøderen skal bli kalt etter den kampen her.